Vi kan gå inn i hver vår snømann rundt det her vannet her. Det hadde vært jævlig kult. Det hadde vært jævlig gøy. Er det nok snømenn i det? Ja da. Det er en til oss hver. Kan vi bare stå her? Han kommer til oss. Han kommer til Elien. La oss bare stå og se hva han gjør. Og så kommer Spider-Man langt borti deg. Hvis han begynner å skyte på deg nå, så dør jeg. Skal vi ta den? Vent da. Å nei! Å, det var ikke oss. Det kommer jo masse folk. Det er skikkelig hekselopp. Stå! Kødder du, eller? Er jeg vittne til det her nå? Han gikk inni meg! Du, jeg har... bare la dem gå, Trenger ikke hans råd. Det lyste ikke sånn krona hos, nei det gjorde ikke. Nei, det håper jeg faen ikke, for det hadde vært game over. De er i buskene der, og jeg har ikke lyst til å kaste flammer, vet du. Jeg, bare vent litt til, mor. Snart. Og bare surprise, motherfucker! De gjemmer seg i hvert fall der. Og nå ulvene er på dem også. Drep det. Det er ni igjen. Der ja, nå kommer ulvene og tar dem. Ulvene tar dem igjen! Ja, det er gøy da. Nå retter jeg har så lyst! Jeg har så lyst, men jeg kan ikke. Jeg må flytte meg. Stormen begynner jo nå. Å faen, de kan ikke stå der. Bare stå så lenge som mulig. Å nei, nå kommer de. Å nei. Vi står så lenge som mulig. De løper innover nå og bygger. Å, Alek! De slenger seg rundt snønisser. Å, jeg har så lyst til å stå og heal her, vet du. Å, ja. Skal vi? Vi må. Vi må ut. Alek gjorde det. Ja, jeg er ute. Jeg er ute. Jeg går i buss. Han har ikke sett meg enda. Helvete! Noe igjen. Hvor var det jeg ikke fikk... kom igjen, dere. Gudrun, jeg er død! Jeg er død! Hva er det skjer? Helvete! Det er bare to igjen, dere. Ja, han er hos meg! Tanna! Jeg ligger her og dør. Det er en igjen. Prøv. Mari, er du her? Det er en igjen. Det er to, da. Jeg vil se. Mari er her. For jævler. Mari, kom igjen. Hva er det? Hva? Faen, altså. Bare vær helt rolig nå, bare. Jeg vet ikke hvor det er, vet du. Å, herregud, jeg tisser snart på. Du må bare holde. Jeg vil. Holde tisen. Ja, det er en igjen av dere. Å, herregud. Slå dere ut, da. Hva faen? Å, herregud. Er det bare en igjen? Ja, jeg har... Ja. Dere har det. Dere har det her. Nå skal jeg holde kjeft. Hold deg der! Du traff en jævlig bra! Jeg trenger backup. Hvor er den da? Men vet du hvor den er? Her! Jo! Vi er der! Woho! Motherfucker! Hvor dør jeg? Det er tredje vinden, ass! Nei, jævlig! Skal du ikke det? Fy faen, nå har vi vært gode! Fy faen, jeg så bare alt kutte seg, for det var den matchen. Jeg klatrer opp på denne greia her, jeg. Åh! Ja, fuck deg. SMG? Ja. Oi, åh! Fitte! Jeg glemmer hvor mange skudd jeg har. Jeg må begynne å telle! Tikkeri! Nei, jeg må reloade! Faen, jeg er nesten død!
for. Det er veldig gammel. Det er ille større. Står og høgge på meg, og det er ensom å få lov. Nå driter jeg på meg. Sorry. Se på den, da. Du, 10-11 nå. Se på den, da. Det må jukse. Faen. Går det ikke, det der. Jeg tar ikke den der, jeg. Det er kjekt å ha. Moka igjen. Faen, deg inn igjen. Jævlig bra. Åh, tok jeg alt nå, eller? Ja. Jeg må godt ta Alec først. Har du lyst til å ta meg først? Ta Alec først. Alec. Jeg krabber Alec dere. Jeg kommer. Krever deg til mor. Stopp, Aleksen. Han er på autoen, vet du. Nei. Nei, nå kommer det noen. Hold. Det er bare noen missefolk. Ok. Det var fint. Se på dem, bare ser på oss, vet du. Hallo, vi sliter her. Faen. Jeg la fra meg alt her borte. Jeg dropp. Å, Gud vet hva jeg gjorde. Hvis du kommer til meg i morgen, så har jeg splash. Ja, det er splash her men også. Jeg har splash her, men jeg har big også. Jeg dropper det en til den oilen. Skal jeg bare ta det, eller? Nei, får du komme hit? Nei. Vi kommer til deg. Vi kommer til deg, Mor. Vi kommer til deg. Jeg har splash her også. Absolutt ikke gått hit, altså. Mor er redd. Nei, jeg har ikke plass til å ta med. Jeg har med en gave. Jeg fant en gull MK. Hva er det dere krangler om det? Han har lekk. Skal jeg ta han? Ja. Nå kan du få lilla, i hvert fall. Jeg har lilla. Det går fint. Det er derfor jeg ville at du skal ta han. Det var på en av de døde. Veldig hyggelig, ja. Jeg tenkte vi kan ikke la den ligge. Kom hit, så splasjer jeg dere opp nå. Vent litt, bare la det laget der løpe forbi før. Sånn. Faen, de så oss. Og så bare går vi et annet sted nå. Vi tar den bilen her, setter inn. Går på size. Helvete! Kjørte mor rett i bensinpumpa? Hold dere fast, dette blir en bumpy ride. Disse streets er helt gete, ja, men... Jeg min. Ok, nå håper jeg får en bra endgame her. Som bygging og sneaking og drev. Vi tar det droppet, eller? Ja, ja, vi rekker det. Går du fortere hvis jeg aldri gjør det, eller? Da kan du ta en gullsnæsting her, da, vet du, Mor. Takk, Mor. Jeg kan ta en big, nei, en sånn her. Ja. Hva skal jeg ta vekk? Skal jeg ta vekk fluer? Det er sånn litt lurt av fluer også. Ta med fluer her. Så jeg gjorde på Alec i går. Hva er det svinsel med ræva for? Det orker jeg ikke. Kom. Ta vi det der her også. Jeg gjorde det med Alec i går også. Mor! Illemor, ja. Juleball! Julebord! Bil! Julebord? Julebord er her! Å, jeg kommer! Gi meg pakka! Vi har vært snille, vi også. Takk her. Hallo! Å, ja. Ja, jeg fikk faktisk... Å, jeg fikk noe bra! Jeg fikk lilla shotgun, jeg. Ha det! Aha, en til! Men da. Gi inn flere, eller? Hvorfor står du glad av å legge, eller, gutten min? Jeg klarer vi. Nei! Gud! Nei! Hjelp! Jeg sitter på, jeg. Å, her kjører jeg!
Jeg får ikke vært med. Hva er punkter? Så du står og løper det? Nei. Han har kjørt seg vild nå. Kom på her. Nå. Å, du klarer det nå. Nei! Søten var det. Han preker med den, eller? Så vi skal kjøre oss i cirkelen, ja. Hvis jeg kaster gave til noen andre, så dreper vi det. Vi kan sitte her, så ser de ikke at vi er her. Altså, vi kom jo inn i cirkelen nå. Ikke sving deg, Perod. Han beskytter oss, hva? Han gjør det. Skyter de på oss, så skyter de på han. Kødder du med han, kødder du med oss. Vær spørsmål. Nå, så fælt det her, jeg. Du får kjøre rett inn i cirkelen, vet du. Dette her er jo magisk. Hva skjer hvis jeg slår på pakka? Ikke slå meg! Peffi! Nei! Nei! Det var riden over, gitt! Nå bæsja jeg nesten litt. Nei! Det orker jeg ikke. Da kan vi ikke så rolig heller. Nei, jeg vet ikke det. Jeg har ikke noe skil i det hele tatt, jeg. Jeg finner sikkert noe. Åh, nei, de er i nærheten, Peffi. La meg komme inn i pakka di. Beklager. Her er skilt. Ta det skilt, da. Kødder du med meg, eller? Du! Jeg orker ikke! Lurte meg! Ta det skilt, da. Blir plaffret rett ned. Han er rett der! Nei! Nå kommer jeg forlatt! På en tømmerstad. Gå sakte nedover. Nei, nå! Nei, oi, nå! Det er faen meg rafting! Hva er meg? Nei, gud av meg! Jeg satt han i bananstolen sin, da. Det var litt artig. Se, han skal ta alle svingene, da. Herregud. Dette var jo veldig gøy. Det Puffy kommer sånn creepy sneaky bak her. Jeg lager en film, ok? Nei, jeg vil ikke den veien. Ja, det kan du ikke velge mot, sånn er det. Det kommer aldri kjørt oss helt frem, da.
Nei! Liksom. Nei. Pekte jeg nesa til noen nå, for det sjukeste. Jeg tror det var Alex sine. Det den sjukeste pipen jeg har hørt gjennom gli. Det bare rene fløyta, vet du. Ja, det var vildt! Faen, ikke jeg tok opp det. Altså, tar jeg opp det nå. Ta det opp, ja. Satan, altså. Man kan slide! Man kan slide, se her, ja! Se da! Ui! Ui! Det er det beste jeg har sett! For ræve! Jeg vil ta på meg en. Det er litt søtt, da. Har noen litt ekstra AR-skudd? Ja. Jeg har bare tre stykker. Skal vi se, hvor er det? Åh, hva skal jeg ha med? Skal jeg ha med fluer? Jeg må ha med stinger. Skal jeg ha med sniper eller fluer? Jeg har sniper, ta fluer. Det er jævlig digg å brenne på slutten. Ja. Bare ha med noe, så er det jo greit. Fy faen, ser så rar ut, se på det! Se på hele velver, jo! Aker, liksom. Jeg likte det der. Jeg skal bare preke med mennesket her borte, så dropper jeg ammo der borte, Alek. Jeg tror det er lama her også, ja. Det er det. Det er garantiet lama, vet du. Her, lille John. Kommer jeg og henter Big. Nei! Jeg drukner! Så du meg? Det er dummeste jeg har sett. Det er så dumt ute! Jeg så du bare sank og sank. Hæ? Hæ? Hva hele ditt da? Jeg dør! Ja, men faen! Jeg lever! Nei, det kom flere! Ja, ja. Jeg byr meg fred! Voldtektsmannen! Snømannen! Hæ? Nei, Gud! Kan jeg bli en her? Jeg lever i verste velgående. Har du noen minis? Nei. Yeah! Nei. Hjelp! Kom her! Kom her! Forover. Kjempe! Hjelp! Jeg brenner! Hjelp! Oi! Kom og vandre litt med bålet. Det er vondt i kroppen. Nei, det er det verste. Den tar jeg faen av. Nei, Gud. Ja, nå er dere. Vi kom. It sounds like the struggle was real. Oi. Fy faen. Jeg tror han har forlatt crime scene. Jeg tror ikke det er lurt å ta meg det hølet der.
Eller jo, det er det. De skal ikke så langt, faktisk. Oi. Fint tak til bygget, nei. Eller? No, det er noen her. Det er, det er noen sikkert her. Hans nøkler, da. Han skal i så fall død. Jeg bare sier fra han. Nei, der er han, vet du. Der står han! Han! Prøver. Jævlig bra. Han må jo også skute. Å, han bare pistola? Vet du ikke faen, mor? Han er foran deg, eller? Kanskje bygger han? Ja, men jeg skal ha den snømannen. Ja. Åh! Oi! Dæven! Dæven, jeg kommer ned! Oh. Ja, det klarer jo ikke jeg, det er bare han igjen. Det er salamander. Jeg har tatt det litt rann på den. Det er jo gekk at han er der. Kom igjen, Amor! Nei, Gud! Nei, nå er det ikke enklere å hoppe ut der! Se, der flyter den følelsen! Åh, jeg vil ta til det, vet du! Faen! Du fikk tatt den jævelen, hvertfall. Faen, eller? Jeg fikk lilla MK! Det er mod i senga. Det er ikke meg. Hyler, vet du, med rotta ut. Rotta er godt gjemt, for å si det sånn. Faen, det er jo bare et kort igjen, jo. Drep han av jævla snømannen på taket der, og så tar du tilbake den MK-en. Ja. Jeg skal ta den for deg. I will protect, eller hva heter det sånn... Det er ikke protect, for jeg ble forlatt den for meg selv. Det var ikke mye protect. Du må ikke få meg til å få lattegrumpe, da! Krampe! Lattepumpe? Gud, den snømannen, da! Der er! En annen, ja. Sushi! Jeg legger drep han sushien, da. Det er sykt når vi nettopp snakker om sushi. Jeg skal prøve så godt jeg kan. Eller sier han aggressiv. Hæ? Oh! Det var bare brygge seg hver gang. Jeg tar opp mor først, jeg. Nå svir de nesa. Går det bra, eller? Ja. Det var shit. Ah! Jeg brøler. Nei! Ja, det er bare en ting å si. Klingelingelingelinge, her kommer vi. Rasseskole, det er vi. Fremmers! Jeg har fått den på gjelda, jeg. Merker jeg bare så jovel og godt humør, når du vet liksom ikke hva du har før du mister i klubberokken. Det! Hva setter du med pris på ting, da? Jeg har skikkelig godt humør, jeg. Mister som ofte, jeg. Uærebro! Det er ikke noen som er dead! Nei, det er viktig for meg, det øreproppene mine. Hører du det? Den er spyttet på skjermen nå, for jeg ledde så fælt. Åh. Det er kanskje ikke noen som er død, men det er noen som har gjenoppstått. Hørte du den? Jeg tok en Markus, jeg. Sykeste jeg. Det var morsomt. Det er dævere. Herregud. Jeg ler av meg selv. Dæve, det var god, den tar jeg opp, jeg må ta opp det videre. Det var en pøgg. Jævla haien ødela trappa. Gi litt! Det! Den tar jeg opp. Det orker jeg ikke. Det var nesten sånn. Fy
dette hardere, dere. Nei, det var det ikke. Du kan fly, eller? Vi stikker herfra. Nå er jeg oversiktet med hele... Og så kommer jeg meg bort herfra, jeg har ikke flyvestav, jeg. Jeg løper rett inn i noen. Han ut... Det her var... Ok, hun ble nokka. Bra. Hva er det mye her? Det blir så mye. Oi! Rett på pedalen. Ligger ro. Ja! Mor jobber. Det kommer igjen. Det var litt halvår ut av det. Ja, men du kan jo ikke stikke rett ut med bare pistol, da! Nei, der er det meg, jeg setter jo. Får du ikke lett å si? Du får ikke lett å si der er det meg? Ikke drep meg! Oh, girl! Så tisser jeg på meg. You got fire! Ikke bjør! Nå er jeg god, faktisk. Det orker jeg faktisk ikke. Nå flyr jeg. Ikke løp uti der! Jeg har sett løper ut med pistol. Er den din, eller? Nei, vil du ha? Fuck. Har jeg ikke griner, jeg. Nei, nå må jeg faktisk slutte her. Fan, det her er shit så mye, altså. Jeg flyger. Ja, flyger ditt. Jeg tørte å gå noe sted, men altså. Jeg er wanted woman, jeg. Ikke dra fra oss for det da, vent på oss da. Ja, men faen, jeg hadde ikke akkurat noen tidsperspektiv her, jeg. Du har jo bare mistet jo nå. Her på den der lille øya utenfor. Utenfor der. På svømtebakken der vi startet på. Nei. Det gudde jeg ikke heller. Ta det jævla skyldet der. Det er bare en, ja. Ja, du har jo det. Jeg tror jeg ikke mer. Her er det greier til dem. Hefse fløyel. Ja, men nå har jeg kronisk vest. Det kan jeg faktisk ikke noe for. Det er en sykdom. Bare marker med bing. Bing. Nei, men det var så bra. Ikke det, nei. Nei. Ja, og hun åpnet kiste to, så bare... Lio, ja. Kan jeg ta metal med deg? Nei. Det var bare meg. Reveal the command-symbol, Ariana Grande. Det er der. Kom det noe ræl nå, eller? Det var jeg som gjorde det. Hva faen? Fløy du nå, eller? Er du henne? Ja, er du henne? Jeg tror det var stå... Herregud! Jeg var aggressiv, var jeg? Herregud! Nå var jeg nesten ut av stolen. Hva dukka gjorde jeg også? Nei! Jævla zombien. Det har jeg faktisk ikke energi til. Åh, hva er det for meget for meg? Ja, det er det. Det er bollen min. Det er boll. Vent, jeg tar med min uten da. Hva du tok igjen? Fisk? Jeg tar den nøveren, altså. Ja. Bandasje her. Nei, det var bandasje min. Ok, hvis vi klarer det her. Det er to igjen. Ja.
Jeg vil bygge en vegg der. Der, ja. Å, fy faen, mor! Og nå bare så jeg begge to døde. Scheisse, nå. Nå må jeg skjøyte meg. Der, ja. Kom, da. Skyter du på meg? Nei, de er der. Tok skida hans. Han er hvit. Jeg backer. Ja, den bør jeg backe nå. Noe? Ja da! Yes! Å, jeg pumpa nå! Jeg må danse! Jeg får danse.